Ingenting der. Og ingen der. Ingenting der. Ingen der. Nå, men ligger dere der da? Er det tingene mine som ligger her? Og de liker noe å gjøre da? Skal vi se hvordan det står til med borren i dag da? Og da var det møtt nede i skuffen sin. Pappa skal ordne så snart barna kommer, og dere får masse tenner å kose dere med. Kom igjen. Takk. Ja, så, du har holdt tennene dine, du? Nei, jeg må inn på sånn årlig sjekk for sikkerhets skyld. Det skal vi nok bli to om. Du får komme her og sette deg i stolen. Ja, gap opp da. Her, sorry, ikke. Her er det vondt. Jo, det er klart det er vondt. Flott! Null hull! Se her! Jeg vil at du skal gå med denne her på deg. Tror du jeg vil gå med denne? Selvfølgelig vil du det. Så tar vi en sånn på hver side av overkjeven. Hva er det for noe? Det smaker jo sinnssykt godt, da. Dette her er min lille yrkeshemmelighet, skjønner du. Så dette her må du ikke fortelle til noen voksne. Og hvis du trenger mer, så kan du bare komme opp hit. Ta gjerne med deg noen venner. Ha det bra! Skal du ha noe? Nei, men vær raskt. Dur. Hvor er putene da? Sorry, Mac. Det er ikke noen puter igjen i hele Norge. Lager har blitt rana. Jeg har masse gode pølser, da. Har du grinet, eller? Nei. Ja. Nei, men hvorfor kjøpte du ikke sånne der puter, da? Nei, det er stjert. Er det det? Stjert over hele Norge. Ikke en pute igjen. Nei. Har du sett i Danmarken? Oslo. Det løp på den siste måten meldt om at 30% av Oslo-ungdommene har blitt tannløse. Ingen kan forklare hvorfor, og tannlegeforeningen vurderer å koble inn politiet i saken. Skjønner du ikke hva det betyr? Se her. Kjøp meg avisa. Kom igjen! Nei, hei! Er det deg, gitt? Du er en gal, gal mann! Jeg skal ringe politi! Politi? Jeg skal ringe politi! Åh, dømmer du snik! Nei! Hva? Idiot! Vi har oppdaget noen vi handler raskt. Hvor mye var du skal ha? To. To. Sånn, og så kommer du deg ut. Nå! Voldsomt stiger hun på deg. Ja! Hei, hei. Jeg tror at du har hatt en veldig, veldig, veldig bra kur for de som har tannverk. Ja, visst har jeg det, gutten min. Sett deg i stolen, så skal du få av meg. Jeg har det, vet du. Børre? Hei! Hold opp med deg, din snik!